Ja, her har du altså rommet hennes. Det er virkelig så lik. Altså. Synes du virkelig det? Det skal se et speilbilde. Gå og legg deg. Hva er det du snakker om? Gå og legg deg. Hva er det du snakker om? Det er ikke dere som mine foreldre. Hvem er det du tror du er? Snakk med din vanlige stemme. Slipp meg ut! Snakk med din vanlige stemme. Er det mulig? Du skal være her. Det er ikke meg. Du skal være her, og du skal gå og legge deg. Snakk med din vanlige stemme. Hvor ringer jeg? Hvor ringer jeg? Hva tid tror du dette er?